som fikk seg hjørnekontor. Kanskje datteren til Hasan har fått en jøde som mor. Kanskje Hasan synes jøder cool. Kanskje en jøde kalte Hasan for bror. Hvem vet, jeg ber til lille lord, lord Stony. Jeg skal løpe maraton med barna mine når barn kommer. Hvem vet ikke du? Hvem vet ikke jeg? Hva skjedde med Jason Lexfield? Hva skjedde med Adel Lundin? Hva skjedde med Emi Samrid? Hva skjedde med Salman Abdin? Hva skjedde med Mahieddin? Da var kid. Jeg løper maraton med Hasan og Nils. Jeg løper maraton med Hasan og Nils. Jeg løper maraton med Hasan og Nils. Og jeg vipser en banan til et skatteparadis. Rett i fore, rett i fore, rett i fore. Rett i fore, rett i fore, rett i fore. Se åssen han som slåss for deg regninga. Foran alle dæba han som får deg regninga. Han sier det bare norske folk som deler regninga. Jeg sa det racist da sånn. Lille lord, lord Stoner. Under bordet bare rett i fôret, ja, ja.